For mange, mange år siden, i den mørke middelalder, levde et lite orkester i dyp, dyp fattigdom. De er nå kastet i fangehullet og dømt til halshugging, fordi Erlend har gjort kur til den unge, vakre prinsesse Gullhår. Det hele ser ut til å være satt i scene av en ond heks fra Skottland. Det henger sammen med at hun for alt i verden vil forhindre at den gode trollmannen nok en gang skal møte den unge trubaduren Erlend. Det kan nemlig bli den direkte årsak til at trollmannen får sin hukommelse tilbake, hvilket kan bli skjebnesvangert for heksen. Men trollmannen er allerede kommet på sporet. Måtte du absolutt sjekke opp i prinsess? Din blangdøy! Ja, men... Derfor skal du være her, til du blir snill. Du kommer ingen vei med det der nå. Nok er nok! Hulum, puttan, duttan, dein! Ja? Unnskyld, deres excellence, men har de tid et øyeblikk? Nei! Men det foregår heksekunster her i byen. Hekse. Kom inn, min gode mann. Det foregår... Det er noe som er rav ruskende galt her. Da jeg kom til mitt arbeidsværelse i dag, var alt et kaos. Det virket ikke som menneskeverk, mer som om... Og så fant jeg disse. Heksekodso? Hva er dette? Det er tingene til den dødsdømte trubaduren og hans kompaner. For gjør han det er ikke veien lang til nærmeste gapestokk. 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 Vi står i
vegne av Skottland. Jeg hadde viet mitt liv til å befri oss fra onde heksemakter. Kun én heks var for sterk for meg. Hun tok livet av min kjære hustru. Kastet vår kjære lille sønn i elven. Overtok alt gods og gull. Tok vårt slott i besittelse. Ja, hun ville frata meg min forstand. Ja, forstand må man jo ha. Jeg flakket forvirret omkring inntil jeg kom med et handelsskip til Trondheim. Her har jeg i mitt lille verksted forsøkt å finne ut av tilværelsen. Da jeg første gang så den unge trubaduren, fornemmet jeg en forbindelse til noe jeg måtte huske. Men jeg kom ikke på hva. Da jeg først nå fikk se trubadurens amulett på nært hold, fant jeg tilbake til min hukommelse. Mitt arbeid her i Trondheim har allikevel ikke vært forgjeves. Det merkelige er at jeg, til tross for min forvirring, og uten at jeg visste hva jeg skulle bruke det til, faktisk har klart å finne det middelet som for alltid skal frata den onde heksen hennes makt. Straks jeg kommer tilbake til mitt slott i Skottland, skal jeg fullføre mitt livsverk. Før heksen fratok oss alt, forærte jeg min sønn denne amuletten med mitt kjære våpenskjold på. Først i dag har det gått opp for meg at min sønn har klart å overleve heksens ondskap. Men han har jo heller aldri visst hvor han egentlig kommer fra. Så trubaduren er din sønn? Og av høy byrd? Du god, god. Da er jeg reddet. Ja, selvfølgelig. Jeg er jo fremdeles jarlen av Skottland. Nå er jeg endelig lykkelig, glad og blid, frank og fri. Fuglene synger nå høyt i sky, og jeg er så endelig glad. Jeg kjenner meg selv, nytt lys jeg ser. Trenger ikke gruble noe mer. Kan la elven renne, la den bli. Nå er jeg endelig fri til å ta og gi. Ja, den er Skottland, er blitt min venn. Nå er livet godt igjen. Fuglene synger nå høyt i sky, og jeg er så endelig glad. Bom, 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 bom. Deilig er den himmelblå. Bom, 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 bom. Det svinger riktig nå. Bom, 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 bom. Ja, det er sant som det er sant. Du gode gud, min kære venn. Du gode gud, jeg har beordret halshugging klokken 19:00. Stopp henrettelsen! Den gode trollmannen så nå plutselig lyset i den mørke middelalder.
Men hva med trubadurene? Kommer lensherren for sent til å stanse henrettelsen av dem? Har heksen et mottrekk mot trollmannens heksemiddel? Får vi svar på noe av alt dette i neste episode?